Ja, Skoltegrunskaien, ja. Det mange av oss bergensere som har minner med den, og turer med Englandsbåten. Og det nettopp en av disse Englandsbåtene vi skal snakke om i dag. MS Venus dagens tema. Og Venus, det var da verdens hurtigste passasjerskip, og også skipet som oppstod fra de døde. Ja, Englandsruten jo et begrep som alle vi bergensere kjenner, og mange har et forhold til. Venus da seilte da på denne ruten mellom 1931 og helt frem til 1968. Her ser dere Venus som seiler inn til Skoltegrunskaien en nydelig sommerdag i 1956. Dere ser den karakteristiske svarte skorsteinen med 3 hvite ringer, som var et tegn på at skipet hørte hjemme i det bergenske dampskipsselskap. Ja, vi må ha litt historisk bakgrunn. Det bergenske dampskipsselskap, eller BDS, var et av flere rederier som rundt året 1890 startet passasjervirksomhet mellom Vestland og England. Men etter hvert så ble BDS, som vi kaller det her nå da, og ruten Bergen, Haugesund, Stavanger og Newcastle synonymt med det som vi bergensere kalte for Englandsbåten. Skipsnavnet Venus var først og fremst knyttet til dampskipet Venus, før det ble overført til et nytt motorskip som BDS i 1930 begynte å bygge ved Helsingør jernskip og maskinbyggeri i Danmark. Nye Venus var ferdig i 1931 og ble det dyreste skipet BDS hadde bygget med en pris på 5,2 millioner. Og de dieseldrevne motorene ga da skipet fart på 19,5 knop. Ja, farten var så stor at man antok at det var verdens raskeste passasjerskip. Jeg vet ikke om det er riktig, men Venus ble i hvert fall mottatt med begeistring da det ankom Oslo 30. april 1931. Og det ble holdt festtaler både av kong Håkon, av stortingspresident Hambro og statsråd Oftedal. Ja, den danske kong Christian var også på festlunsj på skipet og mente at Venus kun hadde én feil, at det ikke var dansk. Ja, tusenvis av bergensere møtte fram på Skoltegrunskaien og Venus ankom Bergen. Da med statsminister Mowinckel og et celebert reisefølge, da 31. mai 1931. Allerede 6. mai gikk da Venus inn i fast rute over Nordsjøen, og turen tok 20 timer. Her ser vi bilder fra postkontoret ombord på Venus i 1931. Og nettopp posten var jo en av de viktige årsakene til at Englandsruten kom i stand i begynnelsen av 1890-årene. Og Venus hadde også kontrakt på posttransport store deler av sin levetid. Med Venus så ble også engelske turistbiler vanligere på vestnorske veier. Og i 1930 så ble det faktisk fraktet mer enn 200 engelske biler med skipet. Og her er et annet bilde fra Nyekaien, det som senere fikk navnet Garpaskjærskaien i Haugesund. Vel, de kongelige med dronning Maud i spissen ble snart faste gjester ombord på Venus. Dronningen reiste så ofte at hun faktisk fikk sin egen stuepike ombord, nemlig Hjørdis Lien. Resten av de kongelige var mer sporadiske gjester. Ja, også andre kongelige seilte med det som nå ble kalt Nordsjøens dronning. Årsaken til de kongelige reisene var jo sannsynligvis skipets hastighet. Med den nye Venus ble reisetiden fra Oslo til London redusert fra 48 til 42 timer. Reiseruten gikk med tog fra Oslo til Bergen, derfra med Venus til Newcastle. Og på engelsk side så hadde faktisk BDS en avtale om et eget ekspresstog, den såkalte The Norseman, som gikk fra Tyne Commission Quay i Newcastle til King's Cross i London. Men de mange kjendisene som reiste med Venus i mellomkrigstiden var jo også, som dere ser bildet her, Sonja Hennie. Men det var likevel ikke hurtigheten, men en spektakulær redningsaksjon som gjorde Venus berømt. I januar 1937 var skipet nemlig på vei fra Bergen til Newcastle i et forrykende uvær, da det mottok en nødsmelding fra det synkende lasteskipet Trym fra Trondheim. Kaptein Dreyer la om med Venus kurs og prøvde å hjelpe. Og etter en flere dagers lang redningsaksjon i opp til 10-12 meter høye bølger, klarte Venus-mannskapet med livet som innsats å redde lasteskipet sitt mannskap på 19 personer. Og redningsdåden ble en stor sak både i radio og aviser. Og da Venus kom tilbake til Bergen, møtte 25 000–30 000 mennesker frem for å hylle skipsmannskapet. Det er mye folk det. Ja, etter at tyskerne hadde okkupert Norge i 1940, ble Venus rekvirert av den tyske marine. 20. mars 1945 ble skipet bombet av allierte, men det sank på grunt vann da, i Walterhofhafen ved Hamburg. I måneden etter krigen så ble faktisk skipsvraket hevet
Og i september 1945 sendte reparasjoner ved ulike danske verft. Reparasjonene kostet over 19 millioner, eller mer enn 3 ganger byggesummen. Og i tillegg til reparasjonen ble skipet ombygd, bauen ble modernisert, og dekkshus og skipsbro ble gjort mer strømlinjeformet. Et nytt skip nesten. Ombyggingen økte også passasjertallet fra 278 før krigen til 460 i 1948. Og så var det en ny jomfrutur fra Oslo 4. mai 1948. Her ble skipets ankomst feiret stort med de kongelige. Her ser vi bilder av kong Håkon og kronprins Olav og kronprinsesse Märtha på vei ombord i Venus 4. mai 1948. De vil være med å feire at det nyrenoverte skipet igjen er klart for nye eventyr. Og kong Håkon understreket i festtale ombord gleden over å igjen få se Venus i sin nye vakre skikkelse. Og både han og øvrige gjester var enige om at det fremdeles var riktig å kalle skipet Nordsjøens dronning. Ja, nå var det nyoppussede salonger ombord i Venus i mai 1948, og det var ikke spart på noen ting ombord. Fra 1948 så seilte Venus sommersesongen på Englandsruten, og i desember så startet skipet også en populær cruiserute mellom Southampton, Madeira og Kanariøyene. Og ombord på første cruiset var faktisk selveste Winston Churchill. Ja, England og sommeren og vintercruise til Syden ble siden fast rutine i årene som fulgte. Høsten 1968 gikk Venus sin seilingsdispensasjon i forhold til brannforskrifter ut. Og Bergenske kunne ikke finansiere oppgraderingen av skipet, og la det derfor ut for salg. Venus ble da solgt til skotske Shipbreaking Industries Limited, og 17. oktober 1968 forlot skipet Bergen for siste gang, med kurs for opphugging i Falslane i Skottland. BT skrev da: For siste gang runder Venus kvarven og forsvant ut av sikte fra byen, slik hundrevis av stolte skuter har gjort før henne.